Og folkens, i dag så skal jeg vise dere et par bunkere borti Larviksområdet. Den ene er oppe på E18, rett før Larvikstad, siste Larvikstunnelen og den der nye brua som de bygde for noen år siden. Langs E18. Og den veien som er på oppsiden, den fører jo videre over til litt utenfor Larvik, i et sånt boligfelt. Utkanten der. Det er en bunker i veikrysset oppå der. Med to skyteskår, og inngangspartiet er på toppen, og det er fylt igjen. Den ene siden, på høyre siden, ser du en gang inn, og så på andre siden, så ser du en gang fra venstre siden, så de krysses i midten inne der. Det er en grunn til at jeg ikke kommer inn der, det er derfor at det er for smale åpninger. Jeg kan tenke meg at det ene hullet er på i underkant av 30 cm i hvert fall. Det andre så vel ikke så veldig mye annerledes ut av at de er fjernet selve skyteskåret, at de ser de med metallplaten inne der. Hvorfor jeg har tatt det bort vet ikke jeg. Kanskje jeg har gitt det bort videre til noen museer, eller kanskje jeg har solgt, jeg vet ikke. Men det var stativen der som ikke jeg vet det helt er til. Kanskje dere ser hva det er for noe. Så da ser du i hvert fall bruksområdet til kamera. Og så en selfie-stang på 3 meter. Jeg kunne gjerne dyttet den 1 meter lenger inn, men jeg så ikke hvor jeg dyttet den inn omtrent. Jeg tror det var så mørkt inn der. Jeg hadde med meg en liten lommelykt som lyser sterkt faktisk, men det er ikke mye som blender hele rommet. Hvis jeg skal bare vise. For kamera får ganske godt bilde inn der, skjønner du. Det er verdens beste, men hvis jeg har hørt om det her før. Ja. Det er et 360-kamera, men det er nyttig til de tingene jeg driver med der. Kommer du dekket inn selv, så må du dytte et eller annet inn der med lys. Og den siste bunkeren er faktisk på den kysten, ikke så langt unna Ferris spa-hotellet. På en privattomt, oppe på fjellet, like i nærheten der. Der var jeg i fjor og prøvde å lempe meg inn, men det er ikke så enkelt. Det er enkelt for de som er i god fysisk form, og en annen ting er det at du ikke har noen problemer med kroppen. Jeg har hatt noen problemer med ischias og sånn de siste årene, og så nå har jeg merket i fjor, når jeg skulle prøve å ikke gå inn, eller krabbe inn, eller hva det var for noe, at jeg kjente noe i ryggen og tenkte at ok, greit, nå skal jeg stoppe der. Nå har jeg vært på turer på Urbex før, og prøvde å skulle vise meg noen åpninger. Null problem. Jeg hadde en livsstilendring for noen år tilbake, og gikk ned nesten 40 kilo. Kondisen kom opp, jeg sluttet å røyke for mange år siden, og så var alkoholen deretter etterpå. Og etter det så har jeg holdt meg ganske god i form, men som sagt, ischias ødela ryggen min nå, frem til nå, fra 2016. Jeg filmet det på YouTube, jeg hjelper broderen med flytting en gang, da dreier jeg ryggen. Om ikke det var bare det som årsaken, vet ikke jeg, men i hvert fall det har jeg i hvert fall bidra til det der jeg er nå. Så jeg har vært litt uforsiktig med løfting. Jeg har delt med trening før og har fått løftet litt gærent der også antageligvis, og det har gjort at jeg har fått det jeg har fått. Og nå gangen her så tenker jeg nå skal ikke jeg ta noen sjanser. For nå tok jeg en bilde i Sandefjord for en par uker siden. Og nå har jeg fått svar på de bildene. Jeg får bildene tilsendt hjem snart, men jeg har fått resultat ut av kiropraktoren min og legen, som sier at jeg har fått en prolaps i ryggen, eller kanskje noe verre også, så jeg må kanskje operere. Så derfor blir jeg satt ut, i hvert fall inntil videre, så jeg får ikke gjort noen ting. Derfor var jeg forsiktig med å gå inn sånne åpninger. Jeg har gått inn mange åpninger før, som jeg sa, men jeg vil ikke risikere liv og lemmer og helsa mi for å klatre eller skvise meg inn i åpninger, eller uansett hva det måtte være for noe. Så da sier jeg nå at norsk håper dere skjønner bruken med sånn kamera, hvor ikke du kan skvise deg noen åpninger, enten det er for trangt, eller om det er det går an å skvise henne, men du vil ikke risikere å skade deg selv. Det vil si når jeg skal inn her, så må det være et stykke ned, så du må slippe deg ned. Jeg skal liksom holde tilbake rundt 100 kilo. Det er ikke enkelt når du har ryggproblemer og ikke har trent skuldrene og overkroppen på i hvert fall
halvannet år. Da vil du ikke begynne å risikere med det. Så nå må jeg dra meg opp av senga med krykker og greier for å holde ut. Jeg får komme opp og få smerten ut av beina. Så jeg får se åssen det her blir utover. Men jeg kommer en del videoer på kanalen etter hvert også, fra forskjellige interessante steder. Så nå bare begynner jeg å vise dere noen av de forskjellige stedene nå, da, som jeg bruker utstyr på. Som ikke risikerer liv og lemmer på. Det er bedre å miste et kamera enn å miste helsa, for å si det sånn. Men det har vært veldig nyttig på både filmproduksjon for meg på studioet mitt, og Urbex-videoer. Men nå blir det ikke noe Urbex på meg på en stund. Vi har fått noe galt i det. Så lager jeg en åpning med droneshot rett utenfor. Den bunkeren som jeg snakka om ved kysten. Og så går den rett over i den når jeg skal inn i åpningen. På den Jeg vet ikke helt åssen bunker det er, men jeg tror det er en kanonbunker av noe slag. Og det er ikke mange av den typen, vet jeg. Så følg med.